andre time IB101 ved Bamedia. Det er med stor glede jeg ser at e-postene strømmer inn i Outlooken min, som betyr at veldig mange flere enn de som er på forelesning faktisk følger kurset, og det er veldig, veldig kjekt. Så var vi en liten gjeng som var på lab sist. Det var koselig. Håper at neste tirsdag så kommer det flere. For det vi skal gjøre i dag, det er potensielt vanskeligere. I dag skal vi installere verktøyet vi skal bruke i kurset. Vi skal også installere Drupal. I utgangspunktet så er det bare pek og klikk. Men så er det at vi skal bruke Filezilla, og så er det filrettigheter, og så er det redigering i filer. Og ja, Så det er litt tøft det vi skal igjennom. Etter vi har vært igjennom det, så skal jeg prate litt om grunnleggende, helt grunnleggende funksjonalitet i Drupal. Og så etter hvert så vil vi lære mer og mer om Drupal før vi hopper tilbake til det generelle. Men før vi installerer Drupal, så tenkte jeg vi skulle ta oss tida til å definere noen begrep som vi bruker hele veien, sånn som vi er enige om hva det er. Så det som vi kaller en server på engelsk, eller tjener på norsk, det er alle sammen enige om at det er ikke noe annet enn en datamaskin, men som har den egenskapen at den er på 24 timer i døgnet og alltid på nett. Det betyr altså at den er tilgjengelig for besøkende eller interesserte å koble seg til den datamaskinen. De her serverne, de har spesielle egenskaper. Noen er webservere, altså de som gir oss nettsider. Du har noen som har ansvaret for e-post, som tar imot og sender e-post. Du har noen som lagrer bare dokumenter. Du har noen som lagrer databaser. Ofte så vil det være sånn at en sånn server har mange oppgaver. Så den serveren som vi skal bruke i det kurset her, den er en webserver, altså den viser nettsidene deres. Det er en databaseserver. Vi skal komme tilbake på begrepet database om et øyeblikk. Og i prinsippet så er det også en filserver. Men den fungerer ikke som en e-postserver. Men bare prøv å ha det her, altså når vi snakker om server eller tjener, så er det altså bare et annet ord for en datamaskin som alltid er på nett og tilgjengelig potensielt for alle. Jeg tror dere har skjønt det nå. Jeg pleier av og til å tegne noen sånne firkantede bokser og sånn, men dere klarer å skjønne det uten det, ikke sant? Laptopen din kunne godt vært en server. Det går an å installere. Den mest kjente webserveren heter Apache. Du kan installere den på laptopen din, og så kan du ha laptopen din på 24 timer i døgnet, og passe på at den alltid har nett, så vil den i prinsippet være en server den og tilsvarende den som vi har i kurset. Men en laptop er ikke bygd for det, så den vil etter hvert slite med å stå på hele tiden. Så hva er en database da? Jo, i utgangspunktet så er jo det et sted hvor vi skal lagre dynamisk informasjon. Og rent teknisk så er det et dataprogram som kjører på en server. Og databasene kan være mange forskjellige typer og så videre. Vi skal bruke den som noen kaller MySQL, eller noen kaller MySQL, eller MySQL. Jeg ender ofte opp med å si MySQL, selv om utlendingene vil at vi skal si MySQL. Men det er bare et dataprogram, altså et program som står og går hele tiden, og som tillater deg å lagre informasjon, slette informasjon, endre informasjon og hente informasjonen ut. Alle dynamiske nettløsninger har en eller annen sånn database i bakgrunnen som lagrer informasjonen. Og så har den det som presenterer nettsidene dine, og det er altså en webserver, og det er et program det også, som da i det tilfellet her heter Apache. Så de to vi egentlig bruker, det er Apache og MySQL, og de kjører på en datamaskin som er tilfeldigvis en Linux-maskin, og som står nede i kjelleren her. Så det er liksom det tekniske. Oppbygging av en database, det skal vi faktisk bruke bittelitt tid på i det kurset her også. De som tar databasekurs og er IT-studenter, de får lære mye, mye, mye mer enn det vi tar her. Men vi tar en liten time med å forklare hvordan database faktisk fungerer, sånn som alle sammen har vært borte i det. Men husk nå på det da, at en server er bare en datamaskin som putter og går.
Så vår server den heter altså ib101.himmelde.no. Så når dere skal gå til hjemmesiden, så går dere jo til den da. Men hvordan finner vi den serveren? Jo, det er jo lett. Du skriver jo bare nettleseren. ibe101.himmelde.no. Hvis du ikke skriver tilde brukernavnet ditt, så får du opp den kjedelige siden der. Det er liksom forsiden. Men hvordan finner nettleseren den siden der? Ja, jeg vet at noen som tok serverdrift i høst, de klarer å svare på det, men det er noen magi som skjer her, for nettleseren din, eller laptopen din, eller mobiltelefonen din, kan umulig vite at det der er en maskin som står i kjelleren på Høgskolen i Molde, og så går den dit av seg selv. Nei. Så det som skjer, det er at det som vi kaller et domenenavn, som er den første biten som vi skriver inn, er rett etter. Før så skrev vi jo HTTP oppe her også. Men det er alltid skjult nå. HTTP, kolon og så to skråstreker. Det skrev vi alltid før. Men nå har nettleserne sluttet å vise det, for at det skal være lettere for oss brukere. Men det står alltid der. Så det forteller at vi bruker den og den protokollen, HTTP, for å koble oss til den serveren som har det domenenavnet der. Og hvordan nettleseren finner den? Jo, den bruker, slår opp en telefonkatalog. Altså når dere skal ringe til meg, hvis dere har lyst til det, så kan dere slå opp en telefonkatalog eller ansattelista på høyskolen, så får dere telefonnummeret mitt. Det er ikke sånn at dere går rundt og husker det, eller vet det. Ikke nettleseren heller, den slår opp en telefonkatalog som heter DNS. Domain Name System, domenenavnsystem. Som gjør at det domenenavnet der, som, det går an å huske. Det er kurskoden, punkt om himmel, det er ikke noe vanskelig å huske. Det kan vi ta, og så kan vi slå opp i DNS, og så får vi et tall tilbake. Det kan vi nå gjøre. Tar vi den. Og det her kan dere gjøre i mange verktøy. Men akkurat nå så tar vi PowerShell, som de fleste har, eller dere kan gjøre det i CMD. NS Lookup. Så NS står for det samme som DNS. Sånn. Så får du et svar. Og her ser dere ikke så tydelig, ikke så stort da, men det tallet der forteller hvor den står. 158, 38, 95, 162. Og det tallet finnes det system for å oversette sånn som de faktisk havner nede i kjelleren her. Da har vi egentlig alle bitene. Vi vet hva en server er, vi vet hva en database er, en webserver som kjører program. Vi vet at nettleseren vår den tar og oversetter domenenavnet til et tall, som fungerer sånn som et telefonnummer, at det blir ruta til riktig plass. Og det er, ingen av dere går til å tenke på det til vanlig, men sånn funker det. Så da kunne jeg gitt dere som oppgave å bare installere Drupal. Bare en liten advarsel. Etter forelesningen nå, så får dere ikke gjort det før dere får databasen fra meg. Okay? Så dere må faktisk vente på at jeg har rettet obliggen. Jeg skal begynne å gjøre det rett etter forelesning. Når dere får en e-post med databasenavn, brukernavn og passord, så kan dere gjøre det samme som jeg gjorde på forelesning. Og dere må gjerne begynne i dag. Sliter dere, så fortsetter vi på tirsdag på labben, ikke sant? Så, men dere kan ikke gjøre det her i dag. Så hvis jeg hadde fortalt til dere at vi skal installere Drupal, og hvis dere da skjønte at det skrives sånn, rett frem, Drupal, så hadde dere googlet etter det, og så hadde det kommet litt reklame først. Og så kommer den av den første treffet, som er Drupal. Så hovedsiden for Drupal er selvfølgelig drupal.org, fordi at det er et ikke-kommersielt prosjekt, så holder de til der. Og her kunne vi ha prøvd Drupal sånn, uten å installere det selv, altså ikke satt opp et demosite. Immer er greit, men i det kurset her så må vi faktisk installere. Så da trykte jeg på Get the code, eller vi kommer hit til download og extend, og da er det den der vi skal ha. Hvis dere gjør det her om, vet ikke, om en måned, så står det selvfølgelig et annet nummer der. Nå står det 825. Om en måned så står det 830 kanskje. Så det betyr at i løpet av kurset så må vi også lære oss å oppgradere Drupal. Akkurat sånn som det Windows oppdaterer seg, så må vi oppdatere Drupal også. Men akkurat nå skal vi bare laste ned, klikk,
Og alle sånne ting så kommer det masse valg. Skal du ha en tar punktum GZ, eller har du lyst på en SIP? Gudene vet. Si meg ingenting. Så står det filstørrelsen 11 der og 19 der, men det er tross alt bare megabyte, så det går kjemperast å laste ned uansett. Ja, da tar dere SIP. Fordi at det er det som Windows skjønner best. Det fungerer like bra med begge to, men generelt så bare ta SIP-en. Laster vi ned her. Der var vi ferdig. Ja. Vi ser om den begynte å pakke ut, eller om vi skal ta høyreklikken og åpne den i mappa. Show in folder, da. Har den sikkert begynt å pakke ut i tillegg. For jeg var så dum at jeg dobbeltklikket på den. Og nå er jeg utålmodig, så nå trykker jeg Show in folder en gang til. Da får vi helt sikkert opp to vinduer når den her blir ferdig å jobbe. Og så blir jeg så utålmodig at jeg går direkte til nedlastinger og ser om jeg finner den der. Ja, den ligger nå der da. Så dere har litt mer hell enn meg og får den opp når dere høyreklikker er der. Men den ligger da som en fil som heter Drupal.8.2.5.zip. Så det er en zip-fil. Og da kan dere dobbeltklikke på noe sånt. Det er vanligvis enklere å bare høyreklikke. Så spørs det hvilket verktøy dere har for å behandle zip-filer. Jeg anbefaler 7-zip, men det er jo standard verktøy på Windows til nå. Extract here. Og da ser dere at det er en hel haug med filer. Skal vi se hvor det står. Du ser ikke antallet forresten her nå. Men du ser den jobber en del. Og alle de filene her skal vi laste opp etterpå til serveren vår, så det kommer også til å ta litt tid. Og mens det foregår, så skal jeg prate om noe annet. Men tenkte denne kunne få lov til å pakke seg ferdig ut. Er det noe annet vi kan si hvis vi ikke har pausemusikk? Nei. I grunn ikke. Ja, vi kan jo starte opp Filezilla da. Vi må jo bruke det uansett. Så nå står den der og pakker ut i bakgrunnen. Så starter vi opp Filezilla. Og dere har selvfølgelig satt opp Site Manager, så da kan dere trykke Ctrl-S. Og dere har serveren der. Og så trykker dere inn feidepassordet. Jeg gidder ikke laste inn noen nye versjoner av Filezilla akkurat nå. Sånn. Så her har vi www-mappa vi, hvor jeg lastet opp et logobilde i fjor. Nei, forrige uke. Og her har vi tenkt til å putte inn Drupal. I den mappa der. Og da kan dere jo gjerne slette det dere gjorde i denne obliggen, men ta vent til jeg har sett på obliggen da. Vent til dere har fått godkjent. Noen som er veldig, veldig ivrig og sletter alt jeg har gjort, blir det vanskelig for meg å verifisere at det er i orden. Ja, nå endelig så kom de her. Husker dere at jeg dobbeltklikket på fila? Nå kom det en den opp, den ene der, og så har vi den som står der og kjører. Den har nå kommet til 53%. Vi trenger enda litt mer pausemusikk, altså, tydeligvis. Da har jeg mulighet til å vise noe mer, ja, da. Det er veldig fint. Skal vi se. Da tar jeg meg en tur på hjemmesiden min. Vi husker altså at det var domenenavnet, og så tilde, og så studentnummeret som er enten det, og jeg husker det aldri. Kan ikke dere hjelpe meg da, at det er 1430, 89 1430 hver gang jeg skriver det feil. Så vi husker at det der skjedde, ikke sant? Når du bare skrev studentnummeret, for da måtte du skrive på logo, og hva er det jeg lastet opp da? En JPEG kanskje? Ja, så der har vi logoen. Og det der har dere gjort, jo. Og dere har laget en mappe, og lastet opp en fil til og fått til det der. Men mens vi venter, så kan vi nå se om vi kan gjøre noe med her, eller lære dere noe mer, og det kan vi gjøre. Ja, kommer til 86%. Hvis vi lager en ny fil som heter punktum ht access, det anbefaler den å lage den i
Farsila, så kan vi kontrollere hvordan Apache oppfører seg. Og den htaccess-fila kommer dere til å få hilse på senere i forelesningen i dag. Hvis vi skal redigere den, og det gjelder alt mulig annet, så høyreklikker dere View og Edit. Og hvis dere har satt opp Farsila riktig, så kommer da enten Notepad++ opp, eller TextEdit, eller. Hvis dere ikke får opp det, hvis dere får opp notisblokk eller noe annet rusk, så kan dere gå på Settings vel, og så går det på File Editing. Og her er da trikset på Default Editor, så bruker du Custom Editor, og så velger du, blar du deg ned til du kommer til det programmet som dere ser her er Notepad++. Og i tillegg så velger du da i Farsila Always Use Default Editor. Da får du opp den der hele tiden. Så hva skulle vi gjøre? Jo, vi skulle gjøre litt magi. View Edit den der. Og så skal vi bare gi et eksempel på hvordan det her fungerer. Så vi skal prate til Apache. Og så skal vi, så innstillinger, options, så sier vi for at vi skal slå på indexes. Nå har vi gjort det. Og så skal vi laste den opp, for å si la oss spørre om det. Det er supert. Og det her var det jeg så i stad. Og nå ser jeg det der. Jeg regner at dere ser forskjellen. Så etter at jeg fortalte Apache at nå skal vi liste opp innholdet i mappa, og det er det du gjør med options pluss indices, så får du opp innholdet, og du kan navigere det her som det var i en utforsker. Så nå kan jeg klikke på det bildet der hvis jeg vil, og det fungerer litt bedre. Hvorfor er det sånn som standard at filene er skjult? Det er litt sånn litt sikkerhet, at du skal kunne laste opp ting uten at folk skal kunne gjette hva filen, eller se filene dine. Så nå er den ferdig utpakket her forresten. Her ligger Drupal 8.2.5-mappa mi. For moro skyld så kan vi ta en properties på den. Så ser vi at det er 12.463 filer. Så Drupal er et lite monster. Et veldig, veldig bra verktøy, men det er et lite monster i størrelse. Så derfor det tok litt tid å pakke det ut. Så da tar det også enda lengre tid å laste det opp, så det må vi starte med en gang nå. Hvis ikke så blir det her kjedelig. Skal vi se. Ja. Den havna i Downloads av alle plasser. Akkurat nå så tror jeg bare jeg drar den rett opp i www-mappa. Og da ser dere at den begynner å jobbe her nede. Der står det 12.000 er det akkurat nå som er i køa, og den har vært fullført 300, 400, 500 og så videre. Så vi har litt å prate om mens den der holder på. Så lang tid tar det for dere også. Så, men vi skal bare la den stå og gå i bakgrunnen. Og laste opp, så kan vi prate om noe annet i mellomtida. Så den htaccess-fila, den så vi hadde den egenskapen at filene i hjemmeområdet ditt ble vist. Og nå ser dere at selv om ikke opplastingen er ferdig, så er Drupal-mappa der. Så det begynner å bli, vi skal snart komme sånn at vi kan begynne å gjøre ting. Det jeg tenkte at jeg skulle gjøre, det var at det her er veldig, veldig tregt. Så for de som er nysgjerrige, uredde, eller har prøvd Putty før, så skal vi ta og vise et annet verktøy. Som heter Drush. Jeg bare skriver det på tavla, men dere klarer å høre det. D-R-U-S-H. Det verktøyet, altså for de som virkelig har lyst til å bli gode i det her, så burde de bli kjent med det verktøyet. Så det skal vi bli. Ja. Det finnes et program som heter Putty. Det lar deg logge inn på selve... Nå kommer vi til den nørdebiten av kurset, så det er ikke alle sammen som kommer til å gjøre det her. Men de som har lyst til å liksom bli veldig skitten på hendene og ja, strekke seg litt lenger, de prøver den her. Putty, himolde.no.
Og that's it. Login as 89.14.30, var det? Ja. Sånn. Og så for deres del så skal jeg kanskje bare skifte farge her. Akkurat nå. Ja. Skal vi ta oss etter litt feit skrift også. Og det her gjør jeg bare en gang, for neste gang så gjør vi det annerledes. Ja, 16 og bold. Apply. Og nå er vi altså inne i et program som heter Putty, og det gir deg en kommandolinje inne på serveren. Hvis du tar en ls, så lister det ut www-mappa. Det er den samme mappa som dere så i FileZilla. Hvis du tar pvd, så forteller den hvor du er. Home og så studentnummer ditt. Det er samme mappa som dere ser i FileZilla, så det går an å skjønne det her. Hvis dere roter dere helt bort og bare vil ut av denne skiten, så skriver dere exit. Men det vi skal bruke, det er altså et verktøy som heter drush. Skriver du bare drush, så kommer det alle valgene du har i det programmet. Det som er med drush, det er at det har en kommando som... Skal vi ta og... DL, for eksempel. Det står for download. Så hvis jeg skriver DL Drupal... Ferdig. Nå har den gjort akkurat den samme jobben som vi nå har sittet og tørrpratet om hele tiden. Hvor vi altså lastet ned filene fra drupal.org, som tok 10 sekunder, så pakket vi ut, som tok et par minutter, og så lastet vi ut, lastet vi opp. Ja, nå har vi bare 4000 igjen, ikke sant? Det gjorde vi med drush på, ja, jeg vet ikke hvor lang tid det tok, 10 sekunder kanskje. Det som er med det verktøy er at det er ekstremt effektivt til å installere selve Drupal og installere moduler. Så hvis dere på en måte blir lei av å bruke FileZilla for å laste ting opp og ned, så går dere til Putty, og så skriver dere drush. Jeg kommer til å vise det et par ganger i løpet av kurset, men det er i hvert fall utrolig effektivt. Så, nå ser dere at vi har fått en mappe som heter Drupal 825 der, ved siden av den www-mappa. Det var den som jeg lastet med drush. Hvis du sier ls på www-en, så er det den mappa som vi driver og laster opp med FileZilla. Ja, ja, ja. Dette var i stedet for pausemusikk. Så nå skal jeg slette den jeg installerte med drush, for at vi ikke skal bli forvirret. Og så sier jeg exit fra Putty. Og så ser vi at nå er det bare 2800 filer igjen. Ja, nå har jeg ikke noe mer pausemusikk å komme med. Da får vi bare stå og se på det her. Ja, vi kan vise en ting til. Når dere ser på, skal vi se, hjemmesiden, ja, vi kan gå vekk med den nå. Videohjelp, skal vi se om vi har noe. Nei. Ja, det her på videohjelp så ligger det forresten litt forskjellig som vi kommer tilbake til. Og der står det også allerede en video om installasjonen av Drupal 8, som jeg lagde i fjor, som sikkert er fin å se på i år også. Ja, vi tar den. Det man kommer da. Nå er det YouTube vi venter på, altså. Ikke oss. 700, begynner å nærme seg her. Vi går rett på YouTube da. YouTube took too long to respond. Det sier Chrome til oss. Ja, ja. Da driter vi i det også. Greit. Da går jeg tilbake hit. Skal vi se på det. Det jeg hadde bare tenkt til å vise som jeg ikke rakk, det var at det å se på den forelesningen her for eksempel på nytt, er forferdelig kjedelig fordi at det går veldig sakte. Nede i høyre hjørne på YouTube så er det sånn fint rundt hjul. Det er noen av dere har kanskje klikket på det, hvor dere kan velge oppløsning.
men dere kan også velge hastighet. Så å spille av de forelesningene her i IB 101 i hastighet 1,5, det er veldig fint. Anbefaler. Spar dere mye tid, og så blir det ikke så forferdelig kjedelig. Så nå har vi lastet den opp. Vi har en mappe her nå på serveren som heter Drupal-825. Hvis vi går tilbake på nettsiden vår, så ser vi den jo faktisk her også, fordi at jeg opprettet den hot-access-filen. Drupal 825, og så har jeg sagt at senere så kommer det en ny utgave med et annet nummer. Det er ikke noe lurt å ha med versjonsnummeret, så det siste vi skal gjøre i Filezilla for akkurat nå, det er å ta bort det nummeret, som bare heter Drupal. Og da lukker jeg Filezilla. Å ja, da jeg vil. Hvis jeg tar en refresh der, jo. Greit. Så nå har vi endelig kommet til installering av Drupal. Og vi ser at adressen her oppe, det er studentnummeret mitt, / Drupal, for det var der jeg installerte den, og så har den kommet litt lenger. Skal vi ta det på norsk? Vi prøver det. Og så langt kommer vi. Så nå gjør jeg det. Nå skal jeg gjøre alle feiler som dere gjør, fordi at så kjedelig er det. Så her står det første feilmelding, og så må vi bare lese da. Sånn er det med data. Translations directory does not exist. Bla, bla, bla. Create directory cites default files translations. Ja. Ok. Det var litt kryptisk. Og så sier det at vi kan lese i en stor, vi kan lese i en fil. Å Gud, den var lang. Herregud. Ja. Men vi kan jo gjøre et forsøk. Alternativet her er å installere på engelsk, ikke sant? Vi har lyst til å ha det på norsk, selv om oversettelsen av og til er litt dårlig. Så vi gir oss ikke så lett. Vi prøver å finne ut av det her. Cites default files translations. Men da må vi inn i Filezilla igjen. For når han snakker om det der, så snakker han altså om filene som ligger på serveren din. Jeg skal fortsatt ikke oppgradere. Så her har vi altså www-mappa, Drupal-mappa. Og så er spørsmålet, er det noe vi kjenner igjen her? Jo, da alle sammen klarer å se at der er det en mappe som heter Sites. Så da kan vi gå inn der. Der er en mappe som heter Default. Men hva sto det? Sites Default Files Translations. Men her er det ingen files. Så da må dere, ikke file, opprette en mappe som heter Files. Og så går dere inn i den, og så oppretter jeg en mappe som heter Translations. Og det gjør vi altså for at vi har lyst til å installere på norsk. Og så for å unngå enda mer mas, så vet jeg at jeg må høyreklikke på den. Og gå på, nå har jeg også gått tilbake til den mappa som heter Files. Og så gir jeg noen rettigheter på den. Jeg vet at i neste steg så kommer de til å be meg om å gjøre det her, og jeg gidder ikke vente. Så her så passer vi på å sette write og write på alle sammen, eller 777 om du vil. Or recurs into subdirectories. Sånn. Da tror jeg at jeg får lov til å fortsette. Så nå har jeg lest i meldingen her, og så står det prøv igjen. Plutselig var den på norsk. Og så kommer neste spørsmål. Installeringsprofil. Vil du ha en standard eller en minimal? Nei, vi tar en standard. Hvis dere tar en minimal, så er det ingenting der. Da må dere være eksperter for å sette opp. Ok. Vi tar en standard. Så ser den nedover her at sjekker den om alt er i orden. Og som jeg sa, webkjernen vår er Apache. P&P er programmeringsspråket. Og filsystemet ser fint ut, men fil med innstillinger eksisterer ikke. Og så sier den sites-default-settings.php. Den finnes ikke. Og så står det også kopier filen sites-default-settings. Ok, da må jeg gå i Filezilla, for dette sier meg i hvert fall ingenting. Så da går vi tilbake igjen her. Da er rota mi på, dere ser her at jeg står i Drupal-mappa. Så går jeg inn i sites, default. Jo, ja, der er det en default settings PHP.
Og så står det her at kopier filen size uten default altså. Ja, men det må jo være enkelt. La oss prøve her. Høyreklikk. Nei, det er ingen copy her. Er ikke det utrolig irriterende? Det er ingen mulighet her for å kopiere. Du kan kopiere adressen, men det er ikke det du skal. Så vet dere hvor dustet det er, at vi må faktisk laste den ned, endre navn, og så laste den opp igjen. Så da gjorde vi det. Da har vi lastet ned den filen som heter default settings.php. Den havnet der på venstre sida. Så tar vi bort default foran. Og da heter den plutselig settings. Så jeg har litt mye filer der borte her. Det er veldig lurt å gjøre det i mappe som nesten er tom, så slipper du det der. Så dro vi den opp igjen. Så nå har vi altså default-innstillingene, så har vi vår fil settings.php. Og den laste ned og laste opp, det må vi da gjøre fordi at FTP ikke støtter å kopiere. Ja, ok. Dere som er IT-studenter kan bruke drush til det her også. Ja. Greit. Og så vet jeg at hvis vi ikke endrer rettigheter på den, så får vi spørsmål om det. Så nå jukser jeg igjen. Jeg hopper over et steg. Jeg går inn på filrettigheter på settings. Og så ser du at her, XXX. Hvis dere får en sånn her hvor det står XXX og alt mulig ser rart ut, da lønner det seg å ta en refresh. Og så kan vi prøve en gang til. Nå ser vi hva som står da. Ja, da sto det 644. Og da må vi passe på at write og write er på den. Nå da, tror du at vi klarer å gjøre ferdig installasjonen uten flere spørsmål nå? Gudene vet. Vi har i hvert fall sjekket meldingene, og vi prøver igjen. Ja, nå begynner det å bli. Og nå er det dere skal ta frem den e-posten dere kommer til å få fra meg, hvor det står et databasenavn. Og det vil typisk være på den formen der. Kurskode, understrek, og så årstall, og så studentnummeret ditt. Og så er som regel database brukernavnet det samme som studentnummeret ditt. Og så får dere et passord tilfeldig generert, så dere må lese e-posten. Og dere slipper å klikke på avanserte valgmuligheter. Nå skal det gå bedre. Og dette kan ta litt tid, for nå de tingene som skjer nå er at den setter opp hver enkelt modul, og det betyr at den prater med databasen. Den lagrer informasjon inn i databasen, og det er typisk en tung oppgave. Datamaskinen bruker litt tid på det. Så hvis alle 40 gikk ned i labben på tirsdag morgen klokka 9, og alle sammen gjorde det samtidig, så ville det gå enda saktere. Men det er ikke noe fare. Jeg tror ikke alle 40 kurser kommer da uansett. Men dere ser at det tar litt tid når den går gjennom det her. Når den setter opp modulene. Og her ser dere sånn typisk at installere Drupal, men installed og completed. Så det er sånn, jeg vet ikke, 85% oversatt eller noe sånt. Så de som har lyst til å kjøre alt på engelsk, må gjerne gjøre det. At når de installerer, så velger de bare engelsk og kjører på engelsk. Det er helt fint. Da er det lettere å google etter feilmeldinger, for eksempel. For da får du den. Alle andre som har slitt med språket, slitt med et Drupal-problem på engelsk, vil da dukke opp. Det er mye færre som gjør det på norsk, selvfølgelig. Her, mangler av pausmusikk, så står jeg altså her og spinner med hendene. Ja. Fordelen med å gjøre det her på et demo-nettsted, sånn som du kan gjøre, det er jo at alt er ferdig satt opp for deg. Også med de modulene. Moduler, det er utvidelser. Vi kommer til å bruke det ordet masse, men det er ikke et utvidelser til det her, som du trenger. Så nå begynner det å bli veldig bra. Nå henter jeg ned de nyeste oversettelsene, sånn så vi får tak i, og det her er det frivillige som gjør da, det også. Altså Drupal er skrevet av frivillige og oversatt av frivillige og er åpen kildekode og dermed gratis. Det er derfor oversettelsen er litt rått nå da. Når det er 100 forskjellige personer som er inne og oversetter, så blir det litt sånn hummer og kanari. Så det. Det som er litt frustrerende i dag da, det er at vi skal ikke installere noen flere moduler. Så brukergrensesnittet blir litt sånn tregt.
Vi er vant til litt sånn dynamiske menyer hvor det folder seg ut og det går raskt å navigere. I dag så skal vi gjøre det litt tungvint. Og det som jeg utsetter dere for nå, det er altså den verst mulige måten å starte med Drupal på. Hvor du går til nettstedet, laster ned filer og på en måte gjør alle tingene selv. Det jeg prøver å illustrere, det er at bortsett fra at det går litt treigt, så er det mulig å få det til. Du trenger ikke leie inn en konsulent eller et reklamebyrå til å betale deg, kreve 50 000 for å gjøre det her. Og så er det noen som lurer på, er WordPress like ille å installere som Drupal? Hvem er det som har hørt om WordPress forresten? Få opp en arm. En? Jeg har hørt om det. Mange har brukt WordPress da. Ja, jeg må ha tapt selv da, jo. Panorama, den nettavisen vår for eksempel, den kjører WordPress. Og WordPress er også et bra publiseringssystem eller publiseringsløsning. Er den like vanskelig å installere? Ja. Dessverre. Den har noen andre steder hvor det er vanskelig, men det er vanskelig der også. Men det de har gjort er for eksempel det her med oversettelser, som vi nå bruker litt tid på, at vi først måtte vi lage den mappa, sites, defaults, translations, eller whatever, og så må vi vente på at, laster ned, at de pakker oversettelsen inn i den der fila som du laster ned, så du slipper det steget. Mens Drupal tenker at jo, du skal alltid kunne laste ned de nyeste oversettelsene, så de gjør det dynamisk. Så alltid sånne små forskjeller, men å starte med en publiseringsløsning fra scratch, sånn som vi gjør, det er litt vanskelig. Fort ut at det går gærent. Nå da, endelig. Så her står det 8095 oversettelser ble lagt til. Og så står det en gul boks her. Jeg tror bare vi fikser den med en gang, så slipper vi å få den hele tiden. Det står alle nødvendige endringer på Sites Default og Sites Default Settings PP har blitt gjort, så du bør fjerne skriverettighetene på dem for å unngå sikkerhetsfarer. Ja, ja, ok da. Husker dere det at vi var inne på Settings POP, og så slo vi på Write? Nå gjør vi det motsatte. Vi tar bort og tar bort. Og da må du trykke to ganger faktisk for å få det vekk. Og da er resultatet 644 for de som har lyst til å forholde seg til tall. Så nørdete skal vi ikke bli i kurset at vi begynner å forklare hvordan de tallene blir beregnet. Sånn, da har vi gjort det. Informasjon om nettstedet. Det som vi fyller nå, det kan vi endre etterpå. Men her er det da tittelen på nettstedet. Da den organisasjonen som dere har lyst til å jobbe for. Ja, i fjor så var jeg treff. I år så... Hva skal vi gjøre da? Molde fekteklubb. Det er en eksisterende klubb da. Adressen, det er da, hvis organisasjonen har på en måte en offisiell e-postadresse, så dytter du den inn der. Her må du dytte din egen da, hvis ikke så blir det litt feil. Og her kan du gjerne bruke Gmail, Hotmail, whatever. Jeg bruker da min Gmail-adresse. Så er det da det som kalles nettstedets vedlikeholdskonto, eller kalles superadministrator, eller root, eller hva når det er root altså på engelsk. Den viktigste brukeren. Og da er det ofte at man kaller den for admin. Faren med å kalle den admin da, det er at det er veldig lett å gjette det. Og det som dere også er klare over, at det er mange kriminelle ute på nett som vil prøve å bryte seg inn. Altså garantert prøve å bryte seg inn. Så da hender det at man kaller det noe annet. Så det her var for fekte boss. Vi har lov til å bruke undersøket, ja, ok. Og så må dere ha et relativt bra passord her, for at den nettløsningen ligger på nett, så folk vil prøve å bryte seg inn. Så da tar jeg noe som jeg ikke sier til dere, som er sånn passelig bra. Nei, det er litt artig da, det var ikke bra i det hele tatt. Men det er bare for det kurset her uansett. Sånn, fekteboss, den sjefen. Ja, det var litt kort da, minst 12 tegn langt. Ja, ja, dere får finne på noe, dere. Ikke bruk feidepassordet, det var bare det jeg skulle frem til. Finn på noe annet. Dere vet at dere skal ha forskjellige passord overalt, og det feidepassordet skal dere i hvert fall bruke bare i en eneste plass. Skal vi se, Norge, hvor var du den? Gikk jeg forbi? Norge. Sånn ja. Ja, Oslo er fin tidszone. Vil vi ha varsling om oppdateringer?
Ja, det fint å vite. Av og til så er det sånne sikkerhetshull. Det har vært i både WordPress og Drupal som er helt sånn utrolig at det går an å få til. Hvor du bare var, går på en spesiell lenke, så har du brutt deg inn, og, ja, og da må du oppgradere. Så nå har vi altså satt opp det her til å hete Molde Fekteklubb. Og vi har satt min e-postadresse. Og vi er vel snart ferdig. Men driver fortsatt å klage på det der da. Men jeg synes jo vi fiksa det. Vi får se om den går bort når vi kommer til forsiden igjen etterpå. Og så vil ikke jeg at Google skal huske, eller Chrome skal huske passordet mitt. Ja, men det her var jo fint. Eller hva synes dere? Nei, ikke så veldig. Ok, da prøver vi å laste på nytt. Nei. Det ser jo ikke så fint ut det her heller. Det står velkommen til Drupal da. Men så er det masse menyer, men sånn skal det vel ikke se ut. Det var noe i hvert fall litt fint i sted, og nå ser det veldig, veldig stygt ut. Ja. Og grunnen til det, det er at vi, hvor har vi installert Drupalen? Jo, vi har installert det i en undermappe med studentnummeret vårt, og så Drupal. Egentlig, hvis du hadde installert det rett på domennavnet, så du hadde et eget domennavn, så ville alt fungert. Og da ville det sett blått og fint ut. Men siden vi har installert det i en mappe, så må vi faktisk redigere htaccess-filer som følger med Drupal. Ja. For moro skyld så kan jeg gå ut av filesilet en gang til og starte opp. Bare så du får følelse på hvor det ligger. Jeg skal fortsatt ikke oppgradere, nei. Sånn, da er jeg altså kommet inn i mappa mi. Så går jeg inn i www, og der har vi Drupal-mappa. Og den htaccess-fila som jeg lagde i stad, den der, den har jo ikke dere. Det var den testen jeg lagde i stad, så nå sletter jeg den. Så blir vi ikke forvirret. Men vi går inn i Drupal-mappa. Og her ser du at det er masse sånne punktum-filer, men det er en punktum-htaccess. Og den må vi nå redigere for å få nettsida vår til å se fin ut. Og hvis dere åpner den her, for eksempel i notisblokk, så er det en lang linje og helt umulig å redigere. Så det her er en god test. Hvis dere klikker da på vis rediger i filesilla, og det kommer opp noe som er uleselig, ja, det er kanskje det her er uleselig for dere det her, men i alle fall som er på en linje, så vet dere at dere har valgt feil program for å redigere tekstfiler. Og så skal vi lete etter noe som heter Rewrite Base. Ja, jeg er helt enig. Og Rewrite Base, hva skal stå etter der? Jo, der skal det stå den mappa som du installerte i. Og da kan du gå tilbake i nettleseren din, og så ser du at jo, den du installerte i var den tilde, og i mitt tilfelle så kalte jeg mappa for Drupal uten versjonsnummer. Så da skriver jeg det her. Så hva gjorde jeg? Jo, jeg tok bort det kommentartegnet foran, så skrev jeg inn den der. Du kan gjerne ha med skråstreken bak. Og så lagrer jeg den, så lukker jeg den, og så spør filesilla om jeg vil laste den opp. Og så går jeg tilbake hit, og så er jeg da optimistisk og tar en reload. Ja. Ja, ok. Det er ikke sikkert dere er så glad i den blåfargen, men det ser i hvert fall litt bedre ut det her enn det som var i stad. Og nå kan jo dere bare herje løs, egentlig. Jeg skal bruke 10 minutter. Vi går litt over tiden, og så er jeg ferdig. På å bare si noe om hva dere finner under de forskjellige tingene her, og så skal vi gjøre et par av tingene. Men herifra ut så ønsker jo jeg at dere skal... Ja, det er veldig lite dere kan ødelegge, ok? Så prøv forskjellige ting. Ikke vær redd, og nesten alltid så klarer jeg å rydde opp. Nesten alltid. Så da tenkte jeg bare jeg skulle... Gå gjennom de her få slidene her. Så i den her, når du skal drive og administrere Drupal, så er det kanskje 5 hovedpunkter som vi må være innom. Det ene er jo selve produksjonen av innhold. Ja, du skal skrive en nyhet, du skal legge til
et kampresultat og alt det her. Altså du lager innhold. Det andre du har det at du skal bygge opp strukturen. Ja, jeg vil ha sånne og sånne menyer. Jeg vil ha en liste av alle de siste kampresultatene. Eller kanskje lage en liste med toppscorer, altså masse sånne ting. Kjempespennende, utrolig fleksibelt i Drupal, litt vanskelig. Så til å begynne med så holder vi på med mest med innhold. Så er det brukeradministrasjon. Ja, når vi installerte så lagde vi en bruker. Det var han som jeg kalte fekte underscore boss, dere kaller han sikkert noe annet. Men det, hvis dere vil at alle laglederne i fekteklubben skal kunne skrive nyheter om sitt lag, så trenger de hver sin bruker, ikke sant? Og så for at de ikke skal kunne ødelegge hele nettstedet, så kan ikke de være administrator, de må ha en annen rolle. Kanskje en laglederrolle. Så derfor så har du det som kalles brukeradministrasjon. Så har du generelle innstillinger, for eksempel hvor du setter opp navnet på nettstedet. Hva som skal være forsida, det behøver ikke alltid være den her. Og så har vi rapporter. Under de her så er det forskjellige ting å holde på med. Så på innhold, ja, innholdstyper der, den er feilplassert. Den skulle vært på oppbygging i stedet for. Men ellers så er innholdet ditt, det er da det du skriver, og så er det kommentarer, og så er det litt sånn småtteri som vi kommer tilbake til. På oppbygging så er hovedpoenget menyer og blokker. Ja, blokk er rett og slett en liten firkant, kan du tenke deg sånn, som du kan plassere hvor du vil på nettsiden. Og det har jeg ikke tenkt å vise i dag. Det tar vi neste gang. Men de tøffeste av dere får det til med en gang. Moduler er også utsatt, og utseendemaler er utsatt. Brukere, der har vi det standard. Alle brukerne som er der, innstillinger, tillatelser og roller og alt sammen. Og så rapporter, der er det masse. Og masse på innstillinger også. Og det er det her dere skal bli kjent med. Så til neste torsdag så er det ingen obligg. Dere skal bare installere Drupal, som dere kan begynne med da i ettermiddag, når dere har fått e-post fra meg. Og så skal dere bli kjent med administrasjonsmenyen. Og klikke dere rundt, kanskje lage en sak eller to. Prøv å se om dere får til å lage en meny, og lage en blokk. Ja, kanskje lage noen roller. Det er ikke så nøye. Det er dere som skal bli kjent med den her. Jeg kjenner jo systemet kjempegodt fra før. Så nå hopper jeg kjapt tilbake hit. For det første så sier han at det er ikke opprettet noe innhold for forsiden enda. Legg til innhold. Så da kan du klikke der hvis du vil. Eller du kan gå opp her på innhold. Og så kan vi si at ja, jo, vi vil legge til innhold. Hva skal du legge til da? En artikkel eller en grunnleggende side. Ja, gudene vet om, ja, hva er forskjellen da? Jo, det står da som regel en liten forklaring under. Så artikler, det er rett og slett det vi vanligvis kaller nyheter, og det vises på forsida. En grunnleggende side er noe som er litt mer statisk, og som ikke vises på forsida. Så derfor skal jeg kan lage en grunnleggende side i full fart, som heter om. Jeg gidder ikke, ja, bare dere om oss da, greit. Og så ser dere inni her, inni den boksen her nå, så er det bare ren tekst foreløpig. Men hvis du bytter til komplett HTML, som betyr at du kan skrive hva som helst, så kommer det opp den vanlige verktøylinjen, eller den ser jo ikke ut som i Word, men du ser at da kan du ha en punktliste, og du kan gjøre det du trenger av andre ting også. Så det skal være fint. Er det noe annet vi har lyst til? Jo, se her da, menyvalg og greier. Lag oppføring i meny. Se her, vi er på full fart. Hovednavigasjon. Ja, det høres noe bra ut. Greit, vi putter den der. Er det noe annet vi har lyst til å ha? Innstilling for URL-adress. Har vi lyst til å ha en fin adresse for den? Nei, det skal vi ikke ha, for det kan vi ordne senere. Jeg tror det holder det. Nå har vi kommet opp en fin side som heter om oss, med noen punkter 1, 2. Og så har det kommet et nytt menypunkt her. Men hvis jeg går på første side, så står det fortsatt den samme skiten. Nei, det sier at det er ikke opprettet noe innhold for forsiden. Men dere ser at det menypunktet dukket opp her borte. Den siden som vi valgte at skulle vises menyen. Og det var fordi at vi lagde en grunnleggende side. Hvis dere lager en artikkel i stedet for, så vil den dukke opp her. Så vi skal lage en artikkel i full fart også.
Og så ser dere at det er 1000 klikk. Det skal vi fikse neste uke, fordi alle de klikka her, det blir jeg gæren av. Dette tok alt for lang tid. Og det gjør det jo. Og nå gidder jeg ikke gjøre noe mer enn det. Ja, vi må skrive noe inn i der da. Hei da, den gangen der. Lagre og publisere. Ferdig med det. Går vi på første sida nå, så ser vi at ja, da vises den på første sida. Så nå skjønner dere poenget. Artiklet viser på første sida. Statiske sider, de vises ikke, bortsett fra hvis du velger å legge det til en meny. Hvis du har lyst til å legge til en menypunkt som peker til et annet nettsted, da, da kan du enten gå på struktur, sånn som det der, og så kan du se, ja, menyer. Ja, ok, hvilken meny var det jeg var i da? Var det administrasjon eller hovednavigasjon? Og det vet du ikke. Da må du gjette da. Derfor så skal dere lære dere med en gang at når dere er over et element i Drupal, så skal dere se etter det ikonet der, som dukker opp der. Så når det er over noe som kan redigere, så dukker det der opp. Så hvis jeg går bort dit, så får jeg lov til å velge to ting. Jeg kan enten velge blokkinnstillinger, det vet ikke dere hva er enda, men redigere meny, det skjønner dere. Og da ser du at, åja, det var hovednavigasjonen der het. Og her er hjem og om oss. Og hvis du da har lyst til å legge til en lenke i Molde, da skal vi ta www foran denne greia. Lagre. Og da ser vi at etter at vi var ferdig, så er vi tilbake der, akkurat der vi var. Og Himolda har kommet først, fordi at vi la den til nå sist. Hvis vi går over der da. Oi. Blokkinnstillinger, kan vi gjøre noe med den da? Noe spennende? Nei, vi kan slå av og på logoer og sånt også. Skal vi slå av den logoen? Ja. Se om logoen forsvant da. Ja. Litt overrasket over at det stod Drupal der. Jeg synes vel å huske at jeg kalte det for Molde Fekteklubb. La oss ta en tur på det som heter konfigurasjon eller innstillinger. Grunnleggende innstillinger. Jeg er helt sikker på at jeg skrev Molde Fekteklubb, men det forsvant i alle fall. Jeg skriver det igjen, ja. Sånn, lagre. Ja. Skal vi gå tilbake til neste stedet? Nå står det i hvert fall Molde Fekteklubb. Samme med den her. Hvis du har lyst til å redigere den der artikkelen der, så kan du selvfølgelig klikke inn på en sånn. Og så kan du klikke rediger. Og så kan du begynne å skrive. Men nok en gang, skal vi gå på forsiden her, så se etter de her små blyanten her ute, og bruk de. Hvis vi går ut her, den øverste, klikker vi på den, rediger visning. Det er veldig teknisk, det får dere ikke lov til å... Oh, jo da, de som er veldig tøffe må bare klikke på den, men ikke enda. Den under, hurtigredigering, og rediger og slett. Hurtigredigering er kult. Hurtigredigering, da kan du være på samme sted, og redigere videre. Skal vi se hva vi var inne i der også. Der, ja. Hvis vi klikker der, da, kanskje. Alt for lang tid. Lagre. Så det er litt kult. Det er at du kan redigere tingene der du er, i stedet for å gjøre alle de klikka rundt omkring. Og da, nå skal jeg stoppe. Så skal jeg vise dere noe mer. Men, som sagt, vi skal bruke det verktøyet her i hele kurset. Så det er bare å hive seg rundt og bli kjent og styre på. Ok, vise en ting til da. Bare en. Blokk layout. Og så demonstrer blokkområder. Så den utseendemalen som dere har nå, den har definert alle de her områdene her. Så alle de plassene her i malen, så kan dere plassere ting rundt omkring. Så innhold, der er den vanlige teksten, navigasjon. Her er masse fremhevet ting,
og høyre og venstre side. Så dere kan bygge opp designet sånn som dere vil, med å plassere ting utover. Nå skal vi avslutte demonstrasjonen, og så skal vi avslutte forelesningen. Jeg begynner å rette nå. Så fortløpende nå så vil dere få en e-post med databaseinformasjon. Og så vil dere selvfølgelig få en kort kommentar i fronter. Til den overliggen her så vil kommentaren være enten godkjent eller prøv en gang til. For akkurat det dere gjorde nå var det ikke så mye å skrive noe langt og utfylle noe om. Ja, nei, men da er vi ferdige. Vi klarte det nok en gang å installere Drupal så vidt.